heisan og hoppsan og faller alle rann. Og julekvelden da skal alle sammen være glad. Heisan og hoppsan og faller alle rann. Og julekvelden da skal alle sammen være glad. Men nissefar han en liten hissig propp, og med sin kropp han gjør et hopp. Jeg henter katten hvis dere ikke holder opp. Når katten kommer skal det nok bli stoppet. Han løper alle rommene så bange, ja så bange, ja så bange. Og det synes jeg sånn som noen gang. Og en, to, tre, så er de vekk. Bjelleklang, bjelleklang, over skog og hei. Hør på bjellens muntreklang, når blakken drar i vei. Hei, følg oss ut, over mo og my. Der hvor vei slinger seg i skogens eventyr. Edderkopp han klapper på min hatt, så begynte det å regne og Petter ned han datt. Så kom solen og skinte på min hatt, da ble det liv i edderkopp som klatret på min hatt. Vi gleder oss til jula, vi gleder oss til jula, vi gleder oss til jula. Og så er vi her igjen, syng det, far. Vi gleder oss til jula, alle sammen. Vi gleder oss til jula, og snart er det jul igjen. Mens vi klapper for, vi gleder oss til jula, alle sammen. Vi gleder oss til jula, vi gleder oss til jula, og snart er det jul igjen. Bjørnen sover i sitt julehjul. Den er ikke farlig, bare man går varlig. Men man kan jo aldri være trygg. Hopp! 1, 2, 3! 1, 2, 3! Hoppe, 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 hoppe. Vi i Superbandet er kjempeglade for å kunne spille flokk. Gi en stor applaus til Bjarne på bass og vokal! Og så har vi med oss på gitar og vokal, gi en stor applaus til Markus! Og stor applaus til Asker Holm på mandolin og vokal. Vi har en superåpnått. Virker dette gøy? Jo da! Jo da, de gjør det. Nå er det sånn at guttene i Superbandet, de er fortsatt på scenen, så nå skal de telle ned. Så når de er nede på null, da skal du klippe, er det greit? Ja. Og så, når du har åpnet banen, så skal du få et par helt nye skøyter. Og hva er det du skal etterfor du har fått skøyterne? Jeg vet ikke. Det vet jeg, for da skal du på Jonas B. Gunnarsen og spise middag med mamma og pappa. Det blir gøy. Ja. Ja, kjempebra. Men da er vi klar. Supermennene, vi teller ned. Alle sammen. 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Der var kompis åpner for sesongen 2018-2019. Her får du skøytene. Vær så god. Og da, alle barn, banen er over! Ja, det var liksom, men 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 det var li